God aften! Vurderer de tilfeldigvis å søke lærerjobb i hovedstadens skoleverk? Glem det der! Søk jobb på min skole! Oslos største! Største? Vi er Oslos beste! Beste hva da? Ikke den beste leseplassen! Den har vi her! Marka! Søtt! Klasserommet mitt kan være her! Eller her! Hvem bryr seg? Vår skole er fetest. Du, på vår skole så har vi de... De... Ja vel, men vi har Kato. Og så har vi kantine. Kantina bor over skolen, så er det sentrum kantina di. Hæ? Samme det. Det er Oslos eldste skole. Det bor historie i disse veggene. På vår skole så skriver vi historie. De kommer til å styre denne byen. Ja, men da må dere stå på. Ja, og det gjør vi. Så, til alle lærere der ute, søk jobb i Oslo-skolen. Whatever.